Desperate tenår i byen, og du året er 1968. Og i Drammen var det svært få serier for oss gryne menn og boer. Og det var et par, ja, tulleklubber, men det var sånne cola-klubber. Og men vi fant vårt eget rom, og det var faktisk under bybrødet i Drammen, en som går fra Strømsø til Bragernes eller omvendt. Og med ungdommelig hovmod så kom vi oss inn oppunder brød. Vi balanserte på en 10 meter betongkant, som er det var rett ned, og så kom vi oss opp i midten av brødet. Det var faktisk et rom, ganske svært rom, som vi okkuperte. Og alt det gærne vi ikke gjorde på overflaten, det gjorde vi da i dette rommet under Nybrud og Høyderland. Og jeg ble mann i dette rommet her. Fantastisk. Og jeg lå øverst, så jeg hadde det vakre synet av Drammenselven og så rant mørk og svart under oss, og jeg hadde det vakre her, og det ble etter sangen Den svarte elva. Thank you.
De er ferdig etter kvart over 11. Og det skal jo bli utsikkerhet hvis vi holder på lenge.